9b. Susanne har flyttet. Susanne has moved. Du Tor, jeg har flyttet. You Tor, I have moved. Vil du ha den nye adressen? Would you like the new address? Ja, gjerne. Yes, please. Moseveien 2, 2700 Nordby. Moseveien 2, 2700 Nordby. Fint. Fine. Jeg skal notere det. I will take note of that. Liker du den nye leiligheten? Do you like the new apartment? Ja, veldig godt. Yes, very much. Den lys og fin, og den stor. It is light and fine, and it is big. 75 kvadratmeter. 75 square meter. Jeg har kjøpt noen nye møbler. I have bought some new furnitures. En lenestol. One armchair. Et spisebord. One dining table. Fire stoler. Four chairs. Og et nytt skrivebord til Robin. And one new desk for Robin. Jeg har fått soverom. I have a bedroom. Så nå trenger jeg ikke å sove i stua. So now I do not need to sleep in the living room. Vi trives veldig godt. We like it very much. Så hyggelig. So nice. Ja, og nå vil jeg invitere klassen på innflytningsfest. Ja, yes, and I will now invite the class for the housewarming party. Det blir fredag neste uke. It will be Friday next week. Har du lyst til å komme? Would you like to come? Neste fredag passer ikke så godt. Dessverre. Next Friday is not good for me, unfortunately. Vi skal reise til Bergen og besøke foreldrene mine. We are traveling to Bergen to visit my parents. Så dumt. Oh, that's too bad. Men jeg deler ut invitasjonen til de andre. But I will give invitations to the others. Ja, gjør det. Yes, do that. Jeg håper at mange kan komme. I hope that many will come.